Men når denne budsjettimpulsen, altså hvor mye oljepenger vi bruker målt mot bruttonasjonalproduktet, er på minus 0,6, og oljepengebruken er 5,5% lavere enn i fjor, hvor stramt er det i dine øyne, nestleder i Høyre, Tina Bru? Altså, vi har jo hørt nå i mange uker at dette skulle bli et veldig stramt budsjett, men når man ser fasiten i dag, så vil jo jeg si at ja, det er stramt, men ikke først og fremst for staten. Det er stramt for bedrifter, for arbeidsplasser og for folk, men man har gjort det lettere for seg selv ved at man øker skattene og avgiftene voldsomt for å slippe å prioritere fra myndighetenes side. Og det er jo det vi har vært mest kritiske til i dag. Siden valget i fjor så har da skattene nå økt med 53 milliarder kroner. Og vi hadde jo forventninger til at man skulle ligge lavere på oljepengebruk. Det trengs jo nå for å ikke legge mer press på renta enn nødvendig. For det er det som betyr aller mest for folks økonomi i hverdagen. Men allikevel så er jeg ikke veldig imponert over evnen til å faktisk levere et stramt budsjett, gitt det regjeringen selv har skapt som bilde på hvordan dette kommer til å bli. Så dere ville kutte ut kraftig i budsjettene, er det du sier? Ja, vi mener at det er rom til å kutte mer. Bare i dag så... Vi har kikket på de timene vi har hatt i dag da, til å se på budsjettet, så har vi allerede identifisert kutt til rundt 9 milliarder som vi mener at vi kunne tatt. For det er noe med symbolikken i å stå og si at dette er veldig stramt, det er nødvendig å øke skattene, flytte penger fra privat sektor til offentlig sektor. Når man samtidig for eksempel finner plass til å skrote ABE-reformen, som er en reform som krever litt mer effektivitet i offentlig sektor, man finner rom til gratis ferger, man finner rom til en del satsinger som Senterpartiet har vært opptatt av, det er fair enough. Mm. Det er gjerne sånn at politiske partier får gjennomslag for sine saker, men finansminister og partileder Trygve Slagsvold Vedum fra Senterpartiet, var dette budsjettet så ille som du bebudet? Det er et godt budsjett. Et budsjett for trygghet, nasjonal kontroll og omfordeling. Og klart det som er viktig når vi da ser på oljepengebruken, vi kutter jo oljepengebruken med litt over 18 milliarder kroner. De årene som Høyre styrte, sammen med FRP. Av et budsjett på over 1000 milliarder da. Ja, og det er en negativ budsjettimpuls på minus 0,6. Og så valgte forrige regjering å øke med ca. 18 i snitt. Det var rett i underkant av 18 i snitt de økte. Så det er en ganske stor forskjell. Men det er for å holde igjen. Og hvorfor gjør vi det? For vi er bekymret for den prisveksten som rammer spesielt de som har lave middelsinntekter. Og rammer mange små bedrifter. Det skaper lite forutsigbarhet med høy prisvekst over tid. Så det er for tryggheten for deg og meg at vi holder igjen. Og så er det noen ekstraordinære utgifter vi har etter budsjettet. For vi ser bare folketrygden har økt med... Ja, folketrygd, forsvar, pensjonsordning. Ja, ukrainske flyktninger, statlig bygg som ble påbegynt av forrige regjering. Altså bare de fire temaene vi har vært innom der, øker utgiften med 100 milliarder mer neste år enn i år. Mm. Og det må vi finansiere, og så har de andre inntektene, altså fra Fastlands-Norge, har gått ned. Så derfor har det vært et mye større finansieringsbehov. Og vi kunne valgt å bruke oljepenger, men det hadde gjort ting vanskeligere for folk. Audun Lysbakken, leder av SV, det er dere som skal sikre flertall for budsjettet, og det er din første store mulighet til å vise hvor mye makt dere har over denne regjeringen som dere valgte å ikke være en del av. Hva er det du kommer til å endre på? For det første så ønsker vi kraftigere omfordeling, og vi ønsker et bedre miljøbudsjett. Det er gledelig, synes jeg, at det endelig etter mange år med Høyre-styret legges frem et budsjett som har lavere forskjeller som mål, og det er mye vi kan finne sammen med regjeringen om der, men det er også nødvendig med kraftigere omfordeling. Det er jo, altså, jeg synes det, denne klagesangen fra Høyre-siden er ganske utrolig. Det høres ut som om det er levert en skattebombe til næringsliv og landets rikeste. Det var helt feil. Den store skatteøkningen kom på kraftselskapene, som stort sett er i landets fylkeskommuner og kommuner, mens det er veldig små skatteøkninger for de med de store formuene. Så det kan tas mer i på skattesiden? Altså, hvis du har en inntekt på tett opp under 2 millioner kroner, så snakker vi om et par hundrelapper i måneden. Det vi trenger nå er et budsjett som prioriterer de som sliter når prisene øker, minstepensjonister, barnefamilier, studenter. Derfor vil vi ha kraftigere omfordeling. Og så må vi i tillegg ha et grønnere budsjett som tar klimakrisen på alvor. Og så synes jeg også at det er vanskelig å forstå at det kuttes i bistand i en situasjon hvor du også har en veldig alvorlig situasjon for fattige rundt om i verden. Sylvi Listhaug, leder av Fremskrittspartiet, du har kalt det vanlige folks nedtur, men det er jo veldig mange som har fått skattelette, som ikke er så stor da, men i hvert fall skattelette. Ja, hvis du tar deg mellom 400.000 og 450.000, så utgjør det 3 kroner per dag. Du får en plastpose på Rema for det. Det er vel stort sett det du får. Men i tillegg så har du fått enorme kostnader
kostnadsøkninger på mat, på drivstoff og ikke minst på strøm. Og her sender man da en gigantisk skatteregning ut, spesielt til bedriftene våre. Hvis du ser i år og neste år samlet, så er det snakk om i skatte- og avgiftsskjerpelser 55 milliarder kroner. Så at Vedum er den nye skatte- og avgiftskongen er det ingen tvil om. Men det går jo da ikke til vanlige folk primært? Det går til bedrifter. Mange av dem er nå i knestående. Jeg har besøkt mange av dem i Sør-Norge som har strømregninger som de knapt greier å betale. For en del bedrifter er det snakk om måneder før de går konkurs. Og jeg er redd for at det anslaget for eksempel som finansministeren har etter budsjettet på at neste års arbeidsledighet blir på 1,7%. Det er alt for lavt, og spesielt med disse grepene som gjør oss nå. La oss ta litt ting i tur og orden. Hvis vi tar da disse omfordelingene, da, skattegrepene. Tjener du 500 000 i året, så får du en skattelette på 38 kroner og 50 øre i uken. Tjener du 1 million kroner, så må du betale 5 kroner og 76 mer i uken. Får denne omfordelingen egentlig noe å si for noen? Hva er det største grepet vi gjør, som både Tina Bru og Sylvi Listhaug hopper liksom bok over, det er at vi ilegger mer skatt på de selskapene som har tjent det er et annet spørsmål. Hvis vi bare ser på den omfordelingsbiten da, som var der jeg ville begynne nå, så betaler noen bittelite grann mer, og så får noen bittelite grann mindre. Men hva skal man bruke de pengene til? Jeg ble utfordret på å gjøre et regnestykke før jeg kom på Politisk kvarter i dag, for da skulle jeg møte en redningsarbeider som tjente 600 000, og kona tjente 600 000. Og da, når vi da gjør de skattegreper som vi har gjort i løpet av det året som vi har styrt, så gir det 8000 kroner mindre i skatt for den familien. Og 8000 kroner, det er penger. Det hjelper. Og hvis vi i tillegg da har barn i barnehagen, som den familien har, når vi har redusert barnehageprisen, så vil de to årene som vi har gjort, det er ca. 3500 mindre i barnehageutgifter. Og hvis da familien for eksempel har en unge i SFO, så vil barn som da går i første klasse på SFO spare 20 000 kroner på det. La oss holde til familiene da, så kan vi gå over til bedriften etterpå. Det er prioriteringen, så 8 000 kroner. Jeg vet at Sylvi Listhaug synes at 8 000 kroner ikke er så mye, men det sier litt kanskje om den verden du lever i. For de fleste er 8 000 kroner ganske mye penger, og vil hjelpe og ha betydning i hverdagen. Men det er jo ikke mye penger, Trygve Slagsvold Vedum, når du får strømregninger på 10-20 000 ekstra i året som en del familier har fått, kanskje mer enn det også. Hver gang du går i matbutikken så ser du at priserne øker nesten fra dag til dag, og du skal fylle diesel. Du skulle gå ut av regjering hvis prisen ble over 20 kroner. Vi har vært oppe i nesten 30. I dag var det 2-3-24 kroner. Og så prøver du å innbilde folk at ja, nå er vanlige folks tur, nå får det bedre. Den eneste som tjener på dette her er en søkkrik stat som henter inn enda mer penger, og så fordeler noen smuler ut igjen, og tar med seg mange titals milliard kroner fra... Ok, Tina Bru og så Lysbakken til Vedum. Det er litt rart med argumentet til Vedum også, fordi at hvis det var sånn at hele hensikten med den store skatteøkningen var at det skulle være omfordelende, så er det jo ikke det. Det er jo ikke det du bruker de store pengene på, Vedum. For hver krone du drar inn i skatt, så er det 14 øre som går til omfordeling, altså lavere skatt til lavinntektsgrupper. Vi skal klare i vårt alternative budsjett å ha en mer omfordelende profil på det. Og når du skryter av for eksempel dette grepet på barnehage, det at man ikke prisjusterer barnetrygden for eksempel, det spiser opp den lettelsen man får på barnehage. Så det er ikke det du først og fremst har brukt de store pengene på. Du har gjort det lett for deg selv, du har sluppet å gå inn i budsjettene, kutt i offentlig sektor, ved å da lempe regningen over på folk og på bedrifter. Det er det du gjør. Lysbakken, er det omfordelende? Ja, altså det er jo veldig mye mer omfordelende enn det høyresiden drev med i 8 år. Så er ikke det så omfordelende som jeg håper det skal bli etter at de har forhandlet noen runder med SV. Men sant? Altså, denne omsorgen som høyresiden har for landets aller rikeste, her lar Høyre og FRP seg bruke en lobbykampanje fra NHO, fra oppdrettsmilliardærene, hvor altså noen av de rikeste, mektigste her i landet bruker denne situasjonen med nasjonal krise, med dyrtid, til altså fremstille seg som om det er de som har de største problemene. Det er altså godt så det griner på toppen av det norske samfunnet i mange år. Forskjellene har økt, og da skulle det jammen bare mangle at ikke vi får omlegginger av skattesystemet som gjør at vi kan fordele byrdene på en mer rettferdig måte i den alvorlige situasjonen vi er i nå. Problemet er ikke at det skjer. Problemet er at regjeringen ikke går langt nok. Det bør skje mer av det. Og det å bruke skattepenger fra de rikeste til for eksempel velferdsøkninger for vanlige folk, det er jo også i aller høyeste grad. Hvis vi da går fra personlig økonomien over til beskatningen av næringslivet, som dere varslet da før forslaget ble lagt frem i dag, når det gjaldt blant annet denne grunnrenteskatten. Når dere tar i opp mot 50 milliarder nå, hva skal dere gjøre? Neste gang det kniper, blir det snakk om flere skatteøkninger?
Men det vi skriver og det som vi også har sagt er jo at den skatteøkningen som er på den høyprisavgiften, altså at det, når strømprisen er over 70 øre, så skal kraftselskapene betale mer skatt i staten. Den håper jo vi er midlertidig. For vi håper ikke at prisene på strøm skal være så høye over tid. Men så er det økt arbeidsgiveravgift og det andre skatter. Så har vi økt grunnrenteskatten. Så vi varslet at på havbruk så mener vi at de største oppdrettsselskapene må bidra mer tilbake til fellesskapet. Og det er rett og rimelig. Og hvis vi ikke hadde gjort det på den måten her, så, og hvis vi skulle delt den skattebyrden på vanlige folk, så hadde det vært ca. 7000 kroner ekstra per person. Så hele dagen prøvde jeg å utfordre Høyre og FRP på, mener dere at det er feil at norske kraftselskap, som har hatt enorme ekstra utbytter, at utenlandske vindkraftselskap, som har tjent masse på høyere strømpriser, ikke skal betale mer skatt i denne perioden her? Da skal dere få svare på det. Svarende mener, for eksempel at utenlandsk vannkraft, skal de betale mer tilbake til norske kraftselskap? Men skal de ikke gjøre det? Vi har vært helt tydelige på at vi er enige i prinsippet om at kraftsektoren kan bidra mer, nå som de tjener veldig mye på høye strømpriser. Og det er også det som for øvrig finansierer mye av det du må ut med i statsbudsjettet. Den strømstøtteordningen for eksempel er jo finansiert av nettopp inntektene staten har hatt på høye strømpriser. Men det vi har vært kritiske til, og som jeg opplever at du egentlig ikke svarer på, og som jeg er veldig nysgjerrig på, helt oppriktig, når du sier at dette høyprisbidraget skal være midlertidig, det er det vi har vært mest skeptiske til. Mener du da midlertidig, sånn at det skal slå inn hver gang strømprisen er på 70 øre? For hvis det er tilfellet, så er det det vi er mest bekymret for det som skjer da, da svekker du helt klart lønnsomheten og insentivet i å investere i kraftsystemet vårt, de tingene vi trenger mest av, nemlig for eksempel effekt. Men det klarer du ikke å svare på. Det er masse uklarhet i næringslivet på hva disse skatteendringene faktisk betyr. Svar på den, og så får du utfordringen av lista vi har tid til begge dere. Ja, men det er ganske interessant da, for når jeg da utfordrer på den største skatteøkningen nå, så klarer man ikke å si at den er imot den største skatteøkningen. Virker som det kanskje... Ja, men ja, jeg skal svare på det. Men det viser at Høyre, jeg vet ikke helt hva de skal mene egentlig, om at kraftselskapene skal betale mer skatt. Jeg mener det er helt rett og rimelig. Og så har vi sagt, det er jo helt naturlig at det høyprisbidraget, det vil jo falle bort når prisen normaliserer seg. Dette er et tiltak i et ekstraordinært tid. Og nå er det ekstraordinært høye strømpriser. De kraftselskapene har tjent ekstraordinært mye penger. At de da skal være med å ta en del av belastningen som samfunnet har med høye strømpriser, det mener jeg rett og rimelig. Og at vi også bruker de, for eksempel noe av de midlene på å styrke vår nasjonale beredskap, vårt forsvar av flere beredskapslagre, det mener jeg klokt og rett. Og så overrasker seg at Høyre, hver eneste gang det kommer noen tiltak for å for eksempel utvikle Nord-Norge, så latterliggjøres det som et eller annet sånn symbolpolitikk eller dumt. La Nord-Norge ligge nå, for det er det ingen som har snakket om forløpig. Sylvi Listhaug. Altså, vi mener at både kommuner og fylker skal betale mer inn til statskassa i forhold til strøm. Men da må jo de pengene gå ut igjen til folk og bedrifter, og det gjør den ikke. Det går rett inn i statskassa som allerede er velfylt. Vi ønsker en makspris på strøm på 50 øre, at staten dekker 100% over det. Du er selv i spørsmål til oss, bekreftet at det vil bidra til å dempe inflasjonen mer. Og så til havbruk. Nå har vi sett Senterpartiordfører over hele kysten stå og si dette er direkte skadelig for denne næringen vår, fordi at man legger store investeringer på is. Og hva skjer da? Jo, det rammer hele lokalsamfunn, det rammer utvikling av arbeidsplasser, det rammer alle de bedriftene som lokalt da kan gå inn og bygge disse anleggene, utvikle disse prosjekter, og dermed så får du mindre vekst og utvikling i distrikta. Det er denne skatten bidrar til å hente mange milliard kroner fra kystsamfunn inn til Finansdepartementet. Og 12 AP-ordførere har jo gått sammen mot deres regjering nå når det gjelder dette grepet med kraftselskapene, og sier at det svekker faktisk mulighetene til å redusere strømprisene. Regjeringen sin jobb er å se helheten og se hvor du kan utvikle hele Norge. Og så er det jo det som er litt sånn rart da, for partiet som velger å kalle seg parti for folk flest. Altså det vi har sagt, som jeg nå har sendt på høring, er at vi ønsker å skjerme de små oppdretterne. Og det skal dere få høringsinnspill på. Men når jeg ser FRP's representanter sitte i lobbymøter sammen med Movi, altså de aller mest kapitalsterke miljøene i Norge, som har flyttet utenlands, også Jon Fredriksen, at den er så bekymret at de skal betale... Nå er vi tilbake til den grunnrente-diskusjonen som egentlig hadde før statsbudsjettet. Jeg har lyst til å gå tilbake til statsbudsjettet. Jeg skjønner at dere er veldig uenige om det, men jeg har lyst til å gå tilbake til selve statsbudsjettet, som handler om så mye mer. Og Audun Lysbakken, hva er den viktigste da saken, ikke når det gjelder klima, for det skal vi snakke om etterpå, men når det gjelder den innretningen som ligger der fra regjeringen på fordelingen. Hva er det du først og fremst vil ha mer av?
Vi vil ha kraftigere omfordeling, og det betyr at de rikeste bør bidra mer når det gjelder skattlinger i de store formene, aksjeformene, høyeste inntektene, fordi vi ønsker å skape rom for å prioritere de som sliter mest i møte med prisøkningen. Det kan være minstepensjonister, barnefamilier, studenter, andre grupper. Barnetrygden har du vært inne på, er en sak som vi vil se på. Det å gjennomføre velferdsløft som kan lette den økonomiske situasjonen for grupper som sliter med prisøkningen, gjøre SFO gratis for flere, gjøre tannhelse billigere. Men er det virkelig penger til alt? Det er penger til å omfordele, og det er jo dypt ironisk, synes jeg, når Høyre snakker om å prioritere. Og så sier de at det å skattlegge de rike ikke er å prioritere. De vet jo alt om dette. De prioriterte i mange år, de prioriterte skattelette. Ok, nå er vi tilbake på gamle budsjetter. Ja, nei, men jeg vil ikke alltid snakke om fortiden og gamle tapte år. Vi skal prioritere det poenget. Ja, og det tror jeg kom frem, og det skal dere forhandle om sammen med Arbeiderpartiet og Senterpartiet på Stortinget. Det blir mer diskusjoner om statsbudsjettet videre i denne sendingen og senere sendinger, men nå takker jeg av Trygve Slagsvold Vedum, Sylvi Listhaug, Tina Bru og Audun Lysbakken, som kommer tilbake litt senere.